Vet du hva som irriterer en nissejævel som meg? Annet enn den dumme dusken her, da. Det er sånn Nidar og sånne folk som tror de er smart. Som tar og så putter på en sånn brødpositing som er det her, og så tenker jeg, ja ja, men da tar jeg av den, og så skal det gå greit. Og så gjør man det, og så kan de ta meg limt sammen inni her, sånn at de tar opp her, og så bare plastings. Så går det høl overalt, og så bare det plastingen fra det andre. Bra! Hashtag emballasje.